Hallo. Er du klar for et eventyraktig seiloppdrag til flytende byer med masse rikdommer i? Er du det? Åh, fett! Ok, vi kjører nå. Det er noen pirater underveis, men jeg takler de, vet du. Hello! Se på det flyet her, med propell til og med, som kan snurre. At spillet kom med en sånn kul 3-modell, det er jo absolutt en bonus, og får meg litt sånn, ok, det her har jeg lyst til å prøve, det ser veldig vakkert ut. Men, hvordan funker det? Vel, hver runde, så skal vi da seile videre fra den ene byen til den andre. Og er det alltid en kaptein av disse som er ombord? Akkurat nå er det 6 spillere ombord. Og la oss si at det er mest en kaptein. Jeg har da kort på hånd. Aha. Og jeg må trille terninger som viser hvilke farer som kommer. Og det er ganske enkelt. Kaptein triller terninger, og terninger står på neste brett hvor mange jeg skal bruke. Så 2 tilfeller. Triller de. Oi, 2 sverd eller 2 pirater. Nå skal runden gå rundt bordet til hver spiller. Er du med, eller hopper du av der du står nå? Hvis de hopper av, så får de et kort som en skatt fra den byen. Og på byen så står det da verdien, potensiell verdi på det kortet. Så 2 pirater, det er ganske mye å ha egentlig. Vanskelig. Men jeg kan si at det er jo ikke bra i det hele tatt. Stikk av, hopp av alle sammen. Jeg kan lyve litt. Ok, så svart hopper av, tar skatten. Grønn hopper av, lilla blir, rød blir, gul hopper av, og jeg er kapteinen. Ok, de andre som hopper av, de får da et kort fra den byen de sto i. Og så må jeg annonsere da om jeg klarer det eller ikke. Fordi hvis jeg kan klare det med riktig 2 piratkort, så må jeg klare det. Jeg kan ikke si at jeg ikke klarer det. Så må jeg se kortene mine. Har jeg 2 pirater? Det hadde jeg. Fantastisk. Da spiller jeg bare med kort, sånn. 2 med pirater som boler på. Og vi går videre. Ta-da! Nå er ikke kaptein lenger. Nå går kapteinen til neste spiller rundt bordet, som er på skipet. Og da skal han trille terninger, avhengig av hvilken by er neste by. Og så er det, oi, 2 blanke. Fantastisk. Så nå er det opp til neste spiller. Han blir. Og jeg blir også selvfølgelig 2 blanke, det er jo ingen farer. Men så kommer det en annen spiller og spiller et kort som tvinger han til å trille om de hvite terningene. En sky. Ja, heldigvis hadde han det også. Men hvis ikke det går, så krasjer vi og går tilbake til start, og vi får ingen belønning av de som var igjen. Og sånn funker spillet, og da får du nye kort å spille med senere. Det er så enkelt spill, og likevel så er det utrolig mye moro. Noen av kortene lar deg manipulere ting som ikke bare er farer, for eksempel. Her, så kan en annen spiller som ikke er med på ferden tvinge kapteinen til å trille om de blanke terningene. Her så kan passasjerer hive av andre passasjerer som er på flyet, etter de har sagt at de er med eller ikke. Veldig kult. Dette er da en joker som kan brukes mot alle typer farer. Det er ikke noe tvang å bruke det, men du kan. Her kan du tvinge kapteinen til å trille om alle terninger med symbol på. Enten for å prøve å få blanke, eller for å få symboler han ikke har på hånd. Her så kan du hoppe av i siste liten hvis kapteinen ikke klarer det, og du får skatten der du sto. Spillet heter Celestia, og det er et utrolig morsomt spill egentlig. Det er veldig enkelt å komme inn i, veldig familievennlig, går opp til 6 spillere, og du spiller kjapt, og du har hele tiden den følelsen av tør jeg dette her? Tør jeg være med kapteinen nå? Har han like kortene på hånden som han trenger? Samtidig, når det er din tur til å være kaptein, så tenker du, å nei, jeg skulle hoppe av i sted, for nå er jeg kaptein, nå må jeg klare neste fase. Å nei, det er mye, mye moro som skjer i spillet her. Dette jeg liker veldig godt, og kan absolutt anbefale det. Men det er ikke helt feilfritt. I alle fall ikke denne utgaven. Terningen for lyn er dårlig. Den har et veldig svagt lynsymbol. Du kan selvfølgelig se det, men fra avstand så er det ikke alltid så lett å se. I tillegg så er kortene helt like. Kortene for farer og kortene for spesielle egenskaper er helt identiske. Og reglene har ingen enkel oppsett på hvordan det ser ut. Det er litt rotete, for det er egentlig miniatyrkortene. I stedet for å vise ikon opp i hjørnet, så viser det miniatyr hele kortet. Og det er ikke gjerne ikon du ser etter, for kortene er så fargerike og ellers. At, ja, det er sånne små ting som gjør at spillere hele tiden må slå opp i, kan jeg låne reglene litt, eller jeg tør ikke spørre om det kortet her, for da kan jeg avsløre noe. For meg selv så var det ingen problem med de kortene her, men jeg har opplevd med flere spillere at det er et problem. Og jeg kan derfor bare si, skaff deg en sånn printout eller handout som viser de forskjellige ikonene, og lag nok til hver spiller. Jeg har ikke gjort det enda, men jeg skal få lage det og legge ut på Borgen Geek, så hvis ikke det allerede finnes. For det er litt hinder. Men spill i seg selv, veldig gøy. Det er en glatt anbefaling for meg.
Ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takas. Hvis du har lyst til å gi støtte eller komme med kommentar, så setter jeg stor pris på det. Du kan for eksempel sjekke inn på patreon.com her for å gi et bidrag, og det setter jeg veldig stor pris på alle bidrag hjelper. Ok, takk for nå.